Lundum. Og vipper gjennom Lee Nelson. Har han muligheter da? Og Ryan Lee Nelson gjør som han har, gjort mange ganger før i år, og sender da Gjøvik-Lyn opp. Beina fra i går på disse unge gutta, så, og så mister de ballen, og Ryan Lee Nelson setter den i golden. Og gir SK Gjøvik. Så er det nok mange på SM-stadion her som skal bli overrasket hvis hjemmelaget skal ta på seg poeng i denne kampen her. Og her kommer også et til Ryan Lee Nelson. To skåringer på ja, nesten et minutt. Det er vel under et minutt også. Det er vel faktisk 50... 7-4 på Gjemselund og 8-3 her på Gjøvik stadion. Få med seg den. Skal vi se her Gjøvik-Lyn. Der setter han inn nærmest ut av ingenting. 2-0. Det er... Flott gjort av Ryan Lee Nelson inne i 16 her, har flere alternativer. Hva gjør han? Han setter den selv! Ryan Lee Nelson! 3-1 blir til 4-1, han gjør det meste. Nelson ut til Nelson. Så har han en utrolig god ballkontroll. Kommer på venstre høyre flanke her nå. Innlegget, det slås inn, og det er scoring. Og det er selvfølgelig Rocky Lekai. Jensen. Fint til, og den er også veldig fin. Nydelig av Rock. Spiss som får sjansen til på et skudd der, og så går den i golden. Det er Arne Ravndal. Anker og nøkkelspiller Ryan Lee Nelson. Der ender den på hodet og i mål. 3-0 til Gjøvik-Lyn, og det er... Ja, kombineres det fint fra Gjøvik-Lyn her. Fine rom på trange plasser, og så er det fint. Og så er det jo ingen andre enn Rocky Lekai da, som minutter. Godt spill av Gjøvik-Lyn der. Finner den på små flater. Det er mye... Mange spillere fra Sunne der, men klarer ikke å komme oppi... Hun beholder seg over, og så kommer Gjøvik-Lyn og rocker en mulighet, og spiller ut til høyre, som kunne fått en god mulighet der. Spresser Nybergsund høyt oppe, men Gjøvik-Lyn er gode med å slappe inn bare 7. Imponerende målskår av bortlaget, og så skyter... Ved ingen utvisning på Ryan Lee Nelson som først antatt. Bakrom, Rocky Lekai, denne gangen på rett side. Denne gangen skal han få avsluttet. Han går for den helt store varianten. Takk til et par minutter. Hvert par sekvenser hvor spillere ligger nede. Godt tenkt av Ryan Lee Nelson. Leter etter Rocky Lekai. Finner Lekai. Går for en avslutning. Kanskje var det... Lee Nelson er fint driv. Og den havner hos Lekai! Også hos deg. Lee Nelson sparker gjennom Rocky Lekai allerede. Det som har vært kampens eneste hjørnespark. Igjen da, så er det Kongsvinger 2 som blir litt upresis i passningsspillet. Da er det rom. Lekai kipper over kipp. Langt fra Karlsson. Plukkes fint ned av Ryan Lee Nelson. Slippes ut i Rocky Lekai. Inn i 16 på nye i Gjøvik-Lyn. Helspark fra Lekai tilbake til Ryan Lee Nelson. Adonis Sopala som fikk sjansen fra start i dag. Han skåret to mål for Gjøvik-Lyn i fjerde. Den opp faktisk, men Gjøvik-Lyn tar fort tilbake ballen. Ryan Lee Nelson. Setter fart. Helt ned. Og den går i stolpen. Og redning. Jeg vet ikke helt hvem det var fra Gjøvik-Lyn, men det er jo ikke skjedd så voldsomt mye i kampen, så det går nok helt fint at den... Ser det som Jesper Sydberg og Per Christian Jansen har lagt seg på midtstopperplass denne gangen. Han har vært en Raufoss-spiller, men han hadde jo flest kamper på A-laget til Raufoss, men...
Presser høyt her i FO. Skal du få noe ut av det? Nei. Fantastisk gjort av Ryan. Får den ut til Ole Thomas Skoli. Ja, den inn I farlig zone der Johan Philip Karlsson var det. Ryan Lee Nelson. Og der klarer det. Og der sitter han også for Gjøvik-Lyn. Har du sett? Det det som ikke... For Gjøvik-Lyn en ny overgangsmulighet. Ryan Lee Nelson. Slipper den fint ut til Ole Thomas Skogli som skyter felles. Og der var Lillestrøm heldige. Kommer det igjen da. Og så det program og prioriterer gjerne og bruker mange juniorer I de fleste kampene. Og så det vel ofte sånn at de... Altså det... Ole Thomas Skogli inn foran mål, og så skal det være 1-0, og så Ja, får med seg den videre. Viser ingen tegn på å gi opp her Kongsvinger 2, men så løpes han opp. Har jo fått corner da fra siden, slås lavt. Bergum som litt I ubalansen skal slå inn den. Ryan Nelson tar en herlig finte. Og en nydelig passning også frem til Ole Thomas. Som går mot sin 13. Seier for sesongen. Skal vi se om Rocky Lekai kan få med seg sitt andre. Østerud! Opp I banen nå har tre spillere inne foran, men det kommer ikke til det avgjørende innlegget. Vi har slitt å kjempe, og her kan ja, flagget oppe, flagget oppe. Espen Haug lykkes ikke, den prøver å slippe ball til Andreas Østerud.